Jeg kom til å tenke på at vi har to springleker som vind er bakgrunnen for. Jaha. For det er nok så mye vind her i distriktet, så det er ikke noe rart antall. Det finnes leker i folkemusikk om vind. Og da skal jeg spille to springleker som har med vind å gjøre. Den første heter rett og slett Nora Vind. Og den andre en heter Synas Nå. Og det er en logotegn som heter Sjogol Garmo.